Da skal vi få besøk av hovedtillitsvalgt Elisabeth Edvardsen og enhetsleder Ragnhild Vigenes, som vi skal få høre. Gratulerer med prisen. Tusen takk. God følelse? Kjempemoro. Ja. For en halvtime siden så var jeg helt vettskremt og lurte på om det i hvert fall gikk an å få slått av de kameraene så det ikke vistes. Nei, det var veldig moro. Ja, ja. Og det deler vi. Det er helt fantastisk. Men la oss begynne litt i din lederrolle. Hva har du som enhetsleder gjort for å få gjennomført de ambisjonene som her kom fra kommunalsjefen? Ja, først så må jeg jo si at det var veldig mange som har vært involvert i denne prosessen, som pågikk i hele 2012. Og min rolle, den var jo helst å legge til rette for at vi fikk med oss folk, og at vi hadde en ryddig og åpen prosess, og selvfølgelig underveis var i stand til å ha sanser åpne for små og store ting som vi måtte ta stilling til. Nå er det jo sånn at hverdagsrehabilitering har fått den største oppmerksomheten innenfor den omstillingen som jeg tenker vi bare har begynt på. Det er litt viktig å få sagt. Ja. Men, for det er så mange flere ting. Det er frivillig innsats. Det er utvikling av bedre heldøgns omsorgstjenester, og så videre. Men det er jo egentlig forståelig at hverdagsrehabilitering har fått den oppmerksomheten som den har, fordi at vi har jo gode resultater. Ja. Og det er jo veldig mange som var berørt i den omstillingsprosessen, så det er jo forståelig sånn sett. Ja, hvor mange var det egentlig, eller er det egentlig som er berørt? Veldig mange var jo indirekte berørt, men de som direkte ble berørt i stillingene sine, det var cirka 300 personer. Og de fleste av de jobbet i hjemmesykepleien, og noen på enkelte institusjoner. Hva er det som har vært krevende i denne omstillingen? Og jeg skulle kanskje også ønske at du sa litt om, når du nå ser tilbake, dere har fått en pris, men allikevel så vil jeg tenke at det kanskje er noe som du ville gjort annerledes, gitt at du har den erfaringen som du nå har. Jeg kan jo begynne med det krevende da. Ja. Det var jo pengene, selvfølgelig. det var jo en veldig vanskelig periode. Da vi startet omstillingen, så hadde vi det utgangspunktet at vi skulle omstille innenfor de rammene som omsorgssektoren rådde over. Og midtveis så fikk vi beskjed om å gjøre det innenfor 2,5% mindre. Altså vi fikk et kutt. Ja. Og det var jo temmelig tøft. Men antageligvis så er det bare en øvelse på det vi kommer til å møte i årene fremover. Når vi tenker på de 10 årene med utfordringer som vi ser komme. Så vi har vel bare vært på treningsleir, antageligvis. Ja, jeg synes det er en veldig viktig tilleggskommentar, at dette kanskje er normalen, som vel egentlig Helen Beven også ga oss et bilde på i går, at stillstand er ikke normalen. Det er stadig endring som kommer til å være normalen. Og hvis vi hadde visst på forhånd, så er jo spørsmålet, hadde vi da gjort den store omstillingen? Jeg tror egentlig Arendal hadde gjort det. Ja. Og heldigvis har vi gjort det, fordi dette er jo helt nødvendig. Ja. Det vi har startet på nå. Mm. Og omsorgsenheten gikk i balanse i 2013, og det er vi jo stolt av. Ja. Hva ville du gjort annerledes? Det er nok informasjonsarbeidet underveis. Ja. Selv om vi trodde at vi gjorde det rimelig bra, ja, så er jeg helt sikker på at der har vi noe å hente. Vi kan gjøre det bedre neste gang. Vi kan time bedre når vi snakker med ansatte, når vi snakker med avdelingsledere. Og så er det helt sikkert noen smarte andre måter, litt mer moderne måter å informere på. Kanskje sosiale medier. Vi får sikkert flere anledninger å endre på.
Det kan hende det kommer et par runder til. Ja. Har politikerne gitt dere den støtten dere trengte underveis? Ja, det synes jeg. Og jeg kan nevne et eksempel med ordfører og varaordfører som hadde et veldig ålreit innlegg på en konferanse for et år siden med 400 ansatte I omsorgssektoren. Jeg tror det var en veldig god støtte til den jobben vi gjorde, men samtidig veldig ålreit for ansatte å høre direkte at politikere engasjert, og de har innsikt I feltet vårt. Jeg tenker tilbake til Helen Bevens presentasjon I går, som vi også avsluttet med. Hun utfordret oss på verdier for å få kontakt med følelsene som kan skape handling. Og jeg vet at dere I programmet deres har hatt et spesielt verdibasert fokus. Si litt om det. Det med tidlig innsats jo en et veldig viktig prinsipp som vi nå jobber mer og mer med I forhold til alle tjenester. Og så tenker vi jo det at den måten vi jobber på med hverdagsrehabilitering og for da helst den eldre befolkningen, sånn som det nå da, det jo en begynnelse, absolutt. Men det fokuset og de prinsippene der, de jo vel så viktige at vi møter yngre personer som på en eller annen måte trenger bistand gjennom livet, uavhengig av diagnose. Og den måten å spørre folk på hva viktig for deg I livet ditt, og hva da vår rolle? Hva kan vi bistå med for at du kan leve et godt liv? Underveis, hva vil du si har vært suksesskriteriene for det dere har oppnådd? At ledere og tillitsvalgte har jobbet så godt sammen som jeg opplever. Det betyr jo ikke at vi ikke har diskutert. Det jo bare veldig sunt. Men jeg må gjøre det på de riktige tidspunktene. Og det at tillitsvalgte var så engasjert og stilte så veldig opp, rett og slett for oss ledere også I en periode, uten de hadde det bare ikke gått. Og så vil jeg nevne en annen ting, og det nok at vi gjorde det selv. Det klart det var krevende, men vi hadde jo fullt fokus. Vi hadde styring på det vi holdt på med. Men det jo en ulempe med det, for det jo ingen å skylde på I ettertid. Nei, det kan du jo si når du fikk pris. Ja. Litt over til deg, Beth, fordi du da hovedtillitsvalgt I fagforbundet, og du har representert de ansatte I den omstillingsprosessen. Hva kommentaren din til den omstillingen som kommunene har vært igjennom? Ja, det har vært en krevende. Det har vært veldig krevende for alle berørte parter, men det har vært helt nødvendig. Før eller siden, og hvorfor ikke før? Ja. Så nå det skjedd. Og hverdagsrehabilitering, det godt forankret I fagforbundet. Og det de vel egentlig også I de andre forbundene. Og det viktig. Ja. For jeg har lyst til å spørre deg også ut fra et fagforeningsperspektiv og ut fra din rolle som hovedtillitsvalgt. Hva tenker du har vært de kloke grepene, og hva tenker du også kanskje kunne vært gjort annerledes? Å innføre hverdagsrehabilitering jo klokt I seg selv. Men så det jo mange ting som skal til. For I enhver omstillingsprosess så det veldig viktig med en god forankring, både I den politiske ledelsen og I den administrative ledelsen. Honnør til dere. For det veldig bra. Medvirkning og involvering helt avgjørende for å lykkes. Og så det tre viktige ord, det informasjon og informasjon og informasjon. Det går ikke an å si bare I ett ord. Og så må ledelsen være tett på hele tiden. Ja. Det ikke rom for noen tur til Kanarien I dag. Hør det. Ledelsen må være tett på hele tiden. Ledelsen må være tett på. Den nærmeste ledelsen må være tett på. Annerledes, hva kunne vært gjort annerledes? Hva kunne vært gjort annerledes? Mulig ting kunne vært gjort annerledes, men jeg vet ikke helt om jeg greier å se det nå. Nei. Nå var jo vi tett på tillitsvalgte fra tre organisasjoner døgnet rundt.
Ja. Mm. Jeg tenker det sier veldig mye om klima dere klarte ja. Å få til når du som hovedtillitsvalgt sitter etter en så omfattende prosess og tenker at det var korrekt. Egentlig ikke så mye som kunne vært gjort annerledes. Nei. Ja, det det gledelig å høre. Hva de ansattes erfaringer da med å bli berørt av en så omfattende endring? Nå har vi hatt en evalueringsprosess i alle avdelingene, og der har jeg vært til stede på alle sammen. Og det jo mye av det samme som går igjen. De ansatte sier at det har vært en veldig tøff tid. De var veldig engstelige for om de måtte bytte zone for nye kollegaer. Og det føles som man må ta på ytterst alvor. For det en vanskelig situasjon. Så sier de at det var lite involvering ute på den enkelte arbeidsplass, og det har de helt rett i. Mm. For det var, vi jobbet mest her inne, var på her inne. Så sier de jo at hverdagsrehabilitering bra, og at de skjønte at det måtte en omstilling til. Ja. Ja. Mm. Men den skapte jo enorme utfordringer i driften sånn fra begynnelsen, og noen sier at det var egentlig kaos. Så må det vel være. Så informasjon, det var alle enige om at de fikk for lite informasjon. Ja. Så det kunne vært gjort bedre. Ja, det når vi ser tilbake så kunne den ytterste tjenesten vært tatt inn og involvert og gitt informasjon. Ja, for det veldig vanskelig med informasjon. Men det kan vi aldri bli flinke nok på. Nei. Det blir jo lite mye informasjon, men det noe med å gi den riktige informasjonen til den riktige tida. Det det som det kompliserte, tror jeg. Og så ingen informasjon også informasjon. Det det. Godt poeng. Og så kunne vi helt sikkert tatt i bruk sosiale medier. For vi så jo at når det ble gitt en informasjon, så føykte gjennom Facebook i løpet av et halvt minutt, mens vi brukte det jo ikke. Nei. Og så har vi noen hjemmesider. Ja, flott. Jeg har lyst til at vi helt kort skal si litt grann til slutt om hvorfor dere kan si at det virker. Og du har laget noen PowerPoint-presentasjoner. Jeg tror at ikke vi får tid til å gå gjennom de nå, men at, at vi kommer til å legge ut det, fordi det viser med veldig tydelighet den effekten som egentlig dere har hentet ut, men jeg vil gjerne at du skal si noe om det, Ragnhild. Ja, hvorfor vi har de resultatene som vi har, det tror jeg nok er aller mest fordi at vi har veldig flinke fagfolk på det feltet også. Vi har noen veldig ildsjeler, vi har noen veldig, veldig gode. Det er noe det ene, og så har de vært veldig flinke til å jobbe tverrfaglig. Nå tenker jeg spesielt på de som jobber med hverdagsrehabilitering, men den måten også som hjemmesykepleien har tatt imot dette på, synes jeg, det er egentlig det samspillet der som det viktige. Ja. Og at folk har respekt for hverandre, tillit, de samarbeider disse teamene. Og så det et godt samarbeid mellom det innsatsteamet vårt og tjenestekontoret. Det en tillit der også. Så jeg vil jo si at tillit jo et veldig sentralt begrep her. Da. Ja. Gi oss et par eksempler med tall på hva effekten av hverdagsrehabilitering og den store innsatsen dere har lagt ned har gitt dere. I fjor, i 2013, så var det 244 personer i Arendal som fikk det tilbudet. Så langt i år så det 100. Altså så langt, da snakker vi om første tertial. Over halvparten av de har da etter de tre ukene, så har de på det tidspunktet ikke behov for tjenester. Og så var vi litt spent på, vi hadde lyst til å se, ja men holder dette seg da etter tre måneder? Er det liksom sånn tre måneder? Er de kanskje tilbake og har enda mer behov? Ja. Så i fjor så gjorde vi liksom et sånn målepunkt som vi gikk inn og så på. Tre måneder etter avslutning. Det var veldig moro da. Fordi det viste seg at dette hadde jo holdt seg veldig bra. Fordi da var det litt over 70 personer.
det hadde holdt seg veldig bra. Noen hadde til og med mindre. Og det sier jo igjen om hjemmesykepleien, sånn at det så viktig at vi jobber videre med dette ut i hele organisasjonen. Nå måler vi mer systematisk da den ettervirkningen som vi har fått. Vi er opptatt av å måle resultatene våre da. Ja. Vi synes det viktig når vi bruker så mye ressurser på en sånn omlegging. Jeg har lest PowerPoint-presentasjonen og vet at den viser veldig fint frem de resultatene, så jeg tror vi henviser til de bildene på nettet for å få et enda tydeligere inntrykk, og ikke minst til konferansen som kommer i november. Og så har jeg lyst til å si da, at Arendal jo faktisk også med gjennom Østeragder-samarbeidet i Nettverk Sør for å utvikle gode pasientforløp, hvor nettopp tanken å flytte dette fra hverdagsrehabilitering ut i hele tjenesten. Så ting henger sammen. Tusen takk for at dere delte erfaringene med oss, og gratulerer med prisen, og lykke til videre. Tusen takk. Tusen takk for det.